Hello, welcome to National Jazz Scene. I'm going to take this in English. I hope that's okay. So welcome to tonight's concert. It's my first time back here for some months, so I'm very very much looking forward to the concert. Just before we begin, I can just mention there are CDs for sale back behind the soundboard. And just also to let you know, tonight's concert is being streamed live on the internet. So, yeah, so that's exciting. So, please welcome Thomas Dronen, Time is a Blind Guide. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Skikkelig takk. Velkommen til konsert. Dette blir streamet da over hele verden. So I should say welcome to the guys sitting in your homes full of crisps and Coca-Cola deep in your sofa. Please enjoy. Dette da Times of Blind Guide. Og veldig hyggelig å være tilbake her. Det var på en måte her det hele startet. Vi fant ut at det har gått 4 år. Det føles ikke sånn, men det har visst det. Da fikk jeg et bestillingsverk av Fiona Talkington, som var kurator for en konsertserie som het Connections, som gikk her, som sikkert mange av dere har besøkt. Hun satt opp mange flotte konstellasjoner. Så kort fortalt så fikk jeg beskjed om å lage et nytt band, som jeg ikke følte jeg trengte, men etter å ha lagd det og lagd musikken, så har jeg trengt det. Så det veldig hyggelig å ha disse flotte menneskene rundt seg. Nå har vi spilt Håkon. Oh, ja, begynte å lure. Blir bekymret. Det er å holde den nede, ja. På scenen. Nå har vi kommet med en plate, da, som er, det har også vært en lang ferd, som ble over på et øyeblikk. Vi spilte den inn i sommer, og så kom den ut bare noen uker senere. Så det var veldig hyggelig. Så har vi turnert litt i både Japan og India. Men det er ekstra hyggelig å være her, for dette er litt sånn hjemmebane. Så det føles veldig godt. Dere hører da på Ole Morten Vågan på bass. Jeg venter med de andre, ellers har jeg ikke noe å si mellom de andre låtene. Vi startet da med en låt som heter The Drowned City, og fortsatte med titellåta, Time is a Blind Guide. Og disse titlene da, de er ganske dystopiske og dystre. Kanskje musikken også. Vi er ganske blie sånn på innsiden da, kan dere vite det. Det er hentet fra en bok som heter Fugitive Pieces, av en kanadisk forfatter som heter Anne Michaels. Så det er en liten oppfordring om å sjekke ut. Det er fantastisk litteratur. Skal vi fortsette med en låt som heter Pipa.
Tusen takk. Det var pipa. Pipa er da et kinesisk strenginstrument med tre strenger, og han som fikk jobben med å etterligne det, det var da Håkon Aase på fiolin. Fancy salen. Thank you.
Thank you.
Tusen hjertelig takk. Tiden flyr. Har vi spilt I Don't Wait For Anyone? Og så har vi spilt Simples, som en liten hyllest til James Joyce. Og så spilte vi akkurat Lost Souls. Og så hører dere på From England on the cello, Lucy Railton. Først inne på land, enda mer eksotisk om mulig fra Japan, men boende I Norge, Ayumi Tanaka. Og så hører du på Steinar Mossige på perkusjon.
reis dere da. Extended Ground, slagverkensemble. Tusen hjertelig takk. Kjæresten min, kona og mor til mine barn, hun hører meg stadig sitte og skrive musikk, og så sier hun alltid at jeg skriver sånn veldig deprimerende musikk. Så den låta her var egentlig sånn for å motbevise det. Det var på en måte så glad jeg kan bli. Så får vi vurdere selv. I tillegg til alle vi her da, så har vi en viktig mann på lyd, Simen Skarning. Som vi pleier å si, hvis det ikke låter bra, så er det han. Vi tar selvfølgelig all æren for. Vi skal fortsette med en låt til, som heter Fugitive Pieces.
Bare klapp. De er så bra, vet du. Ayumi Tanaka på piano. Lucy Railton on the cello. Håkon Aase på fiolin. Ole Morten Vågan på bass. Steinar Mossegg, du spilte ikke, men likevel da. Jeg tenker tilbake sånn helt årsaken til at jeg begynte å skrive litt for strykere var faktisk helt tilfeldig på en lydprøve med et band jeg spilte i for 100 år siden. Så hadde vi med oss, jeg tror det var et bestillingsverk, jeg er på Døla Jazz. Og da hadde vi med oss Cicada strykkvartett, som spilte noe komponert musikk. Og da, på lydprøven, så satt strykerne og spilte, og så sneik jeg meg opp, og så spilte jeg så svagt jeg kunne, sånn at jeg kunne være litt med, men samtidig ikke forstyrre mer enn jeg trengte. Og det var en helt sånn fantastisk følelse, å sitte og spille med alle de, alt det treverket og de strengene, og høre all resonansen, og prøve å blende inn med det. Så det var på en måte bakgrunnen for å begynne å skrive litt for strykere. Men fortsatt så må jeg si at de aller beste øyeblikkene, det faktisk når jeg kan sitte og bare høre på de spillet. Det synes jeg utrolig deilig. Det gøy å spille også, men jeg føler meg heldig når jeg har sånne folk rundt meg. Jeg føler meg veldig heldig når jeg har dere rundt meg også. Tusen takk for at dere kom og var så stille når dere skulle, og klappa så bra når dere skulle det. Dere er veldig oppdratte alle sammen, må jeg si. Kan dere gå hjem og si. Vi må avslutte da. Det har vært en stor glede å spille her. Tusen takk for oss. Her kommer The Stone Carriers. Det er litt oss det. Sliterne. Thank you.
Tusen hjertelig takk. Time is a blind guide. Lucy Railton on the cello. Steinar Mossige, perkusjon. Ayumi Tanaka on the piano. Håkon Åse, fiolin. Peter Thomas Strønen. Ole Morten Vågan på bass. Simen Skarning på lyd. Extend the Ground, slagverkensemble. Tusen hjertelig takk. Takk, altså. Vi har en til, da. Det var jo sånn i de dager at Beatles de gikk ut og spiste middag, mens folk fortsatt klappet. Vi spiste før konserten, så vi tok det liksom. Kommer en låt som heter, også en lystig titel, Suffocated in Darkness. Det blir ikke mørkere enn det.
Tusen hjertelig. Time is a blind guide. Takk for at dere kom. Dere er skikkelig greie.